de fleste folks forstand, også min, at ikke alle like just det samme. Søstra mi, hun liker for eksempel kjæresten sin, og pappa min, han liker av mamma. Men jeg liker bare kjøttkake, for det er livretten min. Jeg spiser bare det hva enn de serverer meg, for kjøttkake livretten min. Han lydfilm Solberg liker bare leven, skrik og skrål. Små piker liker nordre promenade. Og avholdsfolket avskyr alt som heter dram og skål. De liker bare brus og limonade. Men jeg liker bare kjøttkake, for det er livretten min. Jeg spiser bare det hva enn de serverer meg, for kjøttkake livretten min. Adressa like mord og brann, og det sier også noen. Den like godt at Nidaros av daler. Og kalender i ny tid like bare revolusjon. Og Dagsposten den like små skandaler. Men jeg like bare kjøttkake, for det er livretten min. Jeg spiser bare det hva enn de serverer meg, for kjøttkake livretten min. En nygift ektemann, han liker godt å være gift, mens eldre ekte fedre gjerne liker å glemme kjæring, hus og hjem en kveld og gå på vift. De liker også gjerne danse piker. Men jeg liker bare kjøttkake, for det er noe livretten min. Jeg spiser bare det hva enn de serverer meg, for kjøttkake livretten. Kjøttkake livretten min. Kjøttkake.